Hallo sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Jeg har vært så heldig at jeg har fått min egen burger på Pinkers-restauranten som ligger her i Oslo. Vi har en på Oslo City, en på Sjøstrøm, en på Storo, og så har vi en på grensen der vi skal nå. Vi skal dra dit, og så skal vi ta mett igjen. Det er en skikkelig sunn og digg burger som jeg skal vise dere nå. Så ja, la oss bare ta og stikke igjen. Ok, så da skal vi ta og lage burgeren. Jeg har funnet fram her et lite brett. Nå skal vi da ta fram fiskeburgeren. Dette er en burger som man da har laget fra laks. Så mens laksen steker, så skal vi ta og preparere alt det andre. Så her er vi superdigg briochebunn. Så vi lett skal varme opp, og så skal vi toaste dem. Så da er den ferdig. Vi skal ha en superdigg mango-chutney på bunnen her nå. Så skal vi ha på litt salat. Litt crunchy og digg salat. Det er viktig å få med seg. Og så skal vi ha på litt annet tomat. Og på toppen skal vi ha på litt avokado og aioli, som vi da har på denne sammen. Og så litt annet koriander og rødløk. Og da er nesten hele burgeren ferdig. Så da har vi burgeren her. Vi kaster den oppe her nå. Og så skal vi ha en superdigg ketchup mayonnaise glaze oppå burgeren. Og så lukker vi på. Velbekomme. Og der har dere egen Nora Vind-burger.